en beskjeden skald skal for deg synge om et gårdsliv, ekteskap og arbeidets tyngde. I årtusen på oldtidens Island møter vi storbonde Torstein, en ekte alvorsmann. På gården er det flere arbeidsfolk i sving. De dyrker potet, korn, ja, og andre ting. Og blant arbeidsfolket vandrer Torsteins datter, Helga den fagre, den yndigste kvinnen nord for havet. Å være datter av Torstein, det krever sitt. Spesielt når han sier hun skal giftes bort om litt. Helga, min eneste datter. Som kvinne og datter av en storbonde av rang, så er det forventet at du fører videre vår rett. Hvorfor? Jeg trenger det. Ellers, takk. Hva med Torkjell? Ja, han kommer jo fra en rik slekt og kan hjelpe til på gården. Er du gal? Torkjell, han er nedsynt. Han har høydeskrekk. Ja, han blir svimmel der han har på seg tjukke ullsokker. Nei, vet du meg hva? Jeg klarer meg helt fint selv. Dette er ikke arbeid for en kvinne som deg. Torstein! Torkjell ramler i brunnen igjen. Vi er ikke ferdige med denne samtalen.
Vilje? Nei, går ikke det stilt som et lavvær? Hva er det som foregår her? Hvem er du? Gunnlaug Ormstunge, sønn av Illugge Svarte. Er det det her som er helga? Er hun ledig? Fordi jeg er ledig. Og hvis hun er ledig, passer det kanskje bra at vi begge ikke er ledige sammen? Da, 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 da! Da, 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 da! Spør du meg om handa til min datter, sønn av Illugge Svarte? Ja, det gjør jeg. Men først må jeg... Jeg må ut i utlandet og oppleve andre kulturer og sånt. Gjerne når jeg kommer tilbake. Vel, du skal få handa til helga. Hvis du skikker deg vel, og er tilbake på Island innen 3 år. Ja, men far! Det er bestemt. Det er gærne for et stykke kvinnfolk her i gang, da, Gunnis! Men du, vis meg ditt beste kjekke replikk. Ja. La oss om at jeg er helga nå. Hva med? Nei. Kanskje? Nei. Jo! Hei! Jeg heter Gunnlaug. Hvordan liker meg så langt? Seriøst, Gunnis. Ja, men vent litt. Hør her nå. Øynene dine ser helt likens ut som kongen sine. Gjør den her. Har du alltid vært så fin? Eller har du øyn? Vent nå. Du ser akkurat ut som min kommende kode. Gjør den her. Her er innertieren. Du, Helga. Vet du hva skjorta vi har laget? For den? Kjæreste materiale! Dageren for en tullkål. Det er godt vi har en lang reise foran oss. Jeg bare håper at min reise kan bli verdig Helgas hånd. Det blir ikke noe problem, kompis, når det er jeg som er læremesteren din. Nå må du høre på meg, ja, jeg har mange tips å gi. Så ta du pent imot en utstrakt hånd, for det trenger du nok, vent og se. Jeg stiller opp for deg i hjørnet ditt, du skal få helga, du bare vent. Da må du vise frem din sterke kropp, og praten kan du bare la være. Gunnlaug, rett deg opp, vi skal få helgas hånd. Helga skal bli dama di, alt er mulig med en venn som meg. Står til tjeneste, ønsk hva du vil fra meg. Kom og vis det til meg rett inn i min øregang. Alt er mulig med en venn som meg. Vi skal nok smigre helga. Du er jo snill og sterk og kul. Du har masse charm, er snill som et lam. Og helga vil nok falle for deg. Gunnlaug, rett deg opp. Vi skal få helgas hånd. Helga skal bli dama di. Alt er mulig med en venn som meg. Flørt litt! Du må være litt kul! Ha god kjørtillit! Det vil nok helga ha! Ei, Goggen, hør på meg! Da får du helga uten problem! Wow! Gunnlaug, nå skal du høre på meg! Jeg har mange tips å gi! Så ta du pent imot en utstrakt hånd, for det trenger du! Vent og se! Vi skal nok smigre helga. Du er jo snill og sterk og kul. Du har masse charm, er snill som et lam. Og helga vil nok felle for deg. Gunnlaug, rett deg opp.
vi skal få Helgas hånd. Helga skal bli dama di. Fåk en bedre venn, aldri hatt en venn. Aldri hatt en venn, aldri hatt en venn. Hatt en bedre venn enn meg. Alt er mulig med en venn som meg. Så Goggen. Ja, føler jeg klart å begeistre Helga nå da, Gunnis. Ja. Er du helt ikke? Ja! Bra! For det er ikke Helga. Hæ? Nei. Hei, Helga. Fagre Helga. Hvordan liker jeg så langt? Er det det beste du har? Unnskyld. Jeg er ikke så flink til det her. Jeg vet ikke hva jeg skal si til kvinner som deg. En kvinne som meg? De sier jo at du er den vakreste kvinnen nord fra havet. Og det er jo helt sant, og jeg ser også selvstendig, intelligent og flott kvinne. Fint på håret og veldig praktisk anlagt. Ja, flink, veldig, ja, veldig dyktig med øks og ved. Ja vel. Men hva har du tenkt å gjøre nå da? Jeg må jo gjøre meg verdig for det. Men faren min sier at hvis ikke jeg finner meg noen ektemann, så må jeg gifte meg med Torkjell. Han har høydeskrekk og drikker brønnvatten. Men 3 år på reise er ganske lenge da. Så hvordan har du tenkt å gjøre deg verdig for meg når du ikke er her en gang? Når jeg nå skal ut på reise, kjennes det at jeg opplever andre kulturer og andre land. Og da håper jeg blir verdig de han helga. Og når jeg kommer tilbake, skal jeg fortelle deg alt om min reise. Og kanskje vi kan på eventyr sammen nå, senere. Du er kanskje ikke så verst, du. Gunnlaug Ormstunge. Men hvordan skal jeg ha trua på at du vil komme tilbake til meg, da? Ta kappa mi, som et løfte. Hør, hør! Gunnlaug og Goggen ut på reise dro for å møte konger, kulturer og annen tro. I 3 år skulle han være på reisefot for å få gifte seg med Helga. Det krevde sitt mot. Gjennom England, Norge og Nordsjøøyene reiste han. Men i Sverige og svenske kongen møtte han Ravn. En mørk, maskulin og selvsikker mann. Foran svenske kongen ble Ravn ydmyket av Gunnlaug Ormstunge. Ravn ble hevngjerrig og ville Gunnlaug såre. Så til Island han dro for å helge opp en dår. Mine venner, vi er samlet her til gildemåltid på vikingas vis for å feire sesongens gode vekst. Spis, drikk og... Nei, jeg drikker ikke mjød. Jeg tar vann, takk. Det var god. Vi sitter her rundt et bord med et krus fylt med mjød. For årets høst ble en stor suksess, takk være Frøy. Og til vår store glede skal bondens datter giftes bort til en mann som sin reise er snart gjort. Og gudene fester med oss i kveld.
Storbonde, si noen ord, fortell oss hva du syns. Arbeidet har nok en gang sikret oss en fremtid, og på grunn av det så er jeg klart når helga giftes bort. Men i kveld drikker mjød i lag med dokk. Syng! La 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 la. Ravn-Ånudsson, den store, mektige, sterke, maskuline, feminine. Feminine, ja. Ja, tenker du på når, ja, når han er ute og fletter blomsterkransen? Ja, og han er jo også søskenbarnet til skapte Thoråsson, han. Stille! Det er som en ravn. Jeg har vært ut på en lang og farlig reise over de mørkeste dalene. Jeg bekjempet og temmet Fenrisulven. Det er sånn! Vis! I den svarteste skogen. Og i det dypeste hav holdt jeg pusten 3 dager i strekk for å kverke den berømte Midgardsormen. Men, hva skjedde det igjen? Ja, nå skjedde det. Stille! Hør på Ravn. Ravn Ånudsson, hva bringer deg egentlig hit? Jeg la ut på min ekstremt farlige og spesielt ekstremt sanne reise for å gjøre krav på Helgas hånd. Jeg er allerede lovet bort deg til en Gunnlaug Ormstunge. Så det skipet har nok seilt, du, Ravn Ånudsson. Gunnlaug Ormstunge? Gunnlaug Ormstunge, ja. Han er ingen mann for deg, Helga min fagre. Jeg møtte han dere Ormstunge på min reise hos svenskekongen. Han er en løgner! Jeg må dessverre meddele at han offrer ikke deg en eneste tanke og har ikke tenkt seg tilbake. Det er helt sant. Ikke sant, Sten? Ja, ikke sant, Snorre. Ja, jeg elsker også blomsterkranser. Gunnlaugen løgner. Det er nok du som er løgneren hen. Og dessuten så har ikke jeg ville ha gifta meg med deg, uansett. Men Helga, hva med meg da? Jeg synes nå selv at jeg er et meget godt valg. Nå er det nok. Er det du forteller sant, Ravn? Så sant som at jeg står her i dag. I dag, ja. I dag! I dag, og i morgen, og så i overmorgen, og så... Og dagen etter der igjen, ja. Jeg var vel aldri helt sikker på denne Gunnlaug Ormstunge. Med den informasjonen du har gitt oss her i dag, så skal du få handla til min datter i hjertemål. Ja, men far! Hvordan kan du gjøre det? Jeg skal da gifte meg med en Gunnlaug! Gunnlaug har forrådt deg, Helga. Ravn vil ta vare på deg i deres ekteskap. Det var ikke bare lett å være Helga den fagre når far Torstein gans hånd til feil ekte make. Hun ventet på Gunnlaug over lengre tid, men innså at deres sjanse for ekteskap nå var forbi. For nå skulle hun gifte seg med Ravn, en mørk, maskulin og selvsikker mann. Thank you.
hadde Helga vært gift med Ravn. Men hun kjente fortsatt på et stort savn. Helga ønsket å ekteskapet oppheve, og spurte seg selv om dette var livet hun skulle leve. Hun drømte stadig om mannen som henne dro fra, for Gunnlaug var den hun egentlig ville ha. Men hva er det jeg skuer med mitt høyre øye? Helga? Helga? Gunnlaug? Helga, jeg er tilbake fra min lange reise. Men hva var det som tok deg så lang tid? Det har jo gått over 3 år. Jeg vet. Men på reise så har jeg vært til Nidaros, og så får jeg til England, til engelske kongen. Og så får jeg til Irland, og så får jeg til... Ja, men det har jo gått 4 år, Gunnlaug! 4 år! Jeg ble tilbakekalt til England og til kongen Adalsråd. Og da jeg måtte gjøre ekstra oppgaver, og det tok litt lengre tid, jeg trodde. Men nå er jeg forgiftet med deg. Ja, men når du ikke kom tilbake, Gunnlaug, da ble jeg gift bort til noen annen. Jeg har vært gift, Gunnlaug, i 1 år. Er du gift? Med hvem da? Helga? Helga? Og så, jeg fant noen kvitveis over brøren, og ja, det er nok et vårtegn også. De kommer til å bruke dårlig blomsterkrans i Gunnlaug Ormstunge! Ravn Ornundsson? Er du gift med Ravn Ornundsson? Ja, Gunnlaug, det er jeg som er gift med Helga. Ravn, din forræder! Jeg? Forræder? Hvordan våger du? Du ydmyker meg foran svenske kongen, du. Og for det har jeg gjort krav på Helga. Krav? Ti stille, kvinne! Det her skal du få svi for! Og hva har de tenkt å gjøre med det, Gunnlaug Ormstunge? Jeg utfordrer deg til holmgang! Ha! Din tåpe! Vil du virkelig utfordre meg med et ekstremt spissesverd som jeg har brukt til ekstremt farlige ting? Mitt ekstremt blanke hår og ekstremt fryktinngytende utseende? Ja! Nu vel. Den som vinner får Helga og hele gårdsryket. Og han som taper, ja. Han kommer til Valhall, og tro meg, jeg skal sende deg til Valhall. Det går bra, Helga. Jeg skal vinne, og jeg skal komme tilbake til deg. For det endelige slag. Men for den tid måtte de reise både natt og dag. Til Norge måtte de dra for å kjempe om Helgas hånd. For på Island var det forbudt å kjempe med øks og sverd i kamp om. Thank you.
Bastante rivale bestod. Både Ravn og Gunnlaug døde i slaget, som handlet om å kapre hånd til Helga den Fagre. Tilbake til Island kom beskjeden om Holmgangens utfall, og Helga skjønte at begge frierne nå hadde reist til Valhall. Sorgen kom snikende på. Hva skulle Helga gjøre nå? Storbonde Torstein ville blidgjøre sin eneste datter, og tenkte at Torkjell var den perfekte erstatter. Helga hadde ikke lenger mot til å si nei, så nå måtte hun gifte seg. Sammen fikk de flere barn. Tre jenter og en gutt. Til tross for dette ville Helga at ekteskapet skulle ta slutt. For selv om Torkjell var hennes mann, så drakk han fortsatt brønnvann. Helga den Fagre drømte fortsatt om Gunnlaug Ormtunges klønete væremåte, og tanken på han fikk hun fortsatt til å gråte. En beskjeden skald har for deg sunget om et gårdsliv, kjærlighet og ekteskap som ble påtvunget. Sagan om Gunnlaug Ormstunge er over for denne gang. Kanskje er det du som skal kvedre en videre til neste mann.